Ja. Barna har gode sovehjerter. Da er vi på Kongsvoll. Klar til å dra! Ja, da er vi på tur, vet du! Og det her blir så bra! Og Caroline, hun liker det ekstra godt. Og vi tror det er påske. Yes! Da har vi funnet første moskusspor. Og jeg følger jeg tar bortover da og tenker å finne en... Det er en liten update der, ja. Ja. Nei, du går i motsatt retning med satt spor. Nei, Caroline. Nå skal ikke du fegge ut her. Følger vi moskussporet og er på vei til å forstyrre vår første moskus. Så det blir stor vei, yes. Da kan vi lese excitement her og analysere situasjonen og kanskje tenke frem til at det er moskus da. Er det fire stykker? Tre? Tre. Er det fire? Nei, det er det fire. Hvert drog. Men hva med de der? De holder på å bryte opp camp og komme seg en gang. Da er vi klare til å dra, og målet er snøhetta. Skjugghetta. Let's go. Vi må legge en silengs. Silengs. Hey. This is Fortarn, keeping it down for the ski logs. Jeg er stilongs på meg nå, for nå skal jeg ut og gå. Håper jeg ikke blir slått ned, håper bøllene lar meg være i fred. Nø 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 stilongs, nø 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 stilongs, nø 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 stilongs. Then we have a big announcement now, I mean, announcement. Da er vi alle over 2000 meter. Som er personlig livsrekord for oss alle ihop! Ja da! Vi har lagd historie! Halleluja! Milepæl i livet! Ja. Og nå føler vi da at toppen er innenfor rekkevidde. Ja. Ja. Og vi kjenner at høgnesyke tar oss. Ja. Det blir tynn luft, ja. Kjenner jeg litt ilt i hevva, så jeg bør rette kvidle og kjøre i hevva. Ja, det skal være både snekker for trist. Norafjell, Snorafjell, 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 Snorafjell
folkens! Da er vi på toppen. Høy! Ja. Ja, da. Vi har aldri hatt det bedre. Så, der er hytta vi har sovet på, Reinheim. Og der er omotasjehytta, dagens andre mål. Ja, da plutselig tåka kom over oss, og vi har... I sted så får vi over en travers, og der mistet da Caroline skia si, som for ned i en bratt side da, og så måtte vi hente den. Det var litt skummelt. Og vi er litt sånn skeptiske til noe tåka her, men nå ser vi jo litt av bakken. Så ja, vi har litt trua. Og omotarskytta er absolutt innen rekkevidda altså. Kjør da, André! Nice! Woo! Verdens beste føre! Men André, hvorfor er du så kvit? Ja, vi kommer oss nå ned. Som en skjer så er det ikke akkurat så veldig masse snø her. Så vi har bestemt oss for å ta av oss skien og ta resten av turen til fots. Fortsatt veldig fint da. Her er det da et Caroline-skred. Ganske unikt for Dovrefjell akkurat den perioden her. Ja, det kan gå når som helst, egentlig. Det er den vi snakker om med menneskelig faktor. Ja, det er masse menneskelig faktor. Stort sett er det. Og Caroline er det alltid faregrad 5. Ja, eller mer! What? Ja. Snart fram, egentlig ikke. Ja, André, hvordan er livet? Så lenge bra. Veldig bra! Ja. Det er fint å gjenge nødskrittet på skyet snart. Ja, Nå er du tilbake til snøen. Ja, du må få gjort det veldig kort. Jeg har allerede tørst deg til session. Da er du ikke ned på flata først. Ok. Jeg synes en adrenalin-junkie som deg. Jo. Jeg har... Nei. Jeg er ikke donkey. Donkey? Jeg har en hest. Jeg er ikke en donkey. Lurer på hva Bjørge ser på. Ser han på meg? Ok. Fy søren, det er så fint her. Der kommer han da på rekke og rad. Klar for omtarsetta. Og som publikum ser, så begynner det å bli litt skumt. Og det er fremdeles et godt stykke igjen, altså. Den skal befinne seg baki der en plass. Sågen fra toppen. Så, ja. Vi må vel få opp farta. Fy søren, så fint det. Vi kom altså da derifra, fra den der nasen der. Og så litt lenger oppe. Her har vi da tre knøler som prøver å karre seg nedover lia. Neida, de er flinke. Så da tenkte vi at vi skulle liksom da, prøve å skli over isen her, bort til elvemunningen. Selvsagt ikke gå over der hovedstrømmen renner ut, men forlat vattnet litt før da. Og så derifra så tror jeg at det ikke er så alt for langt ned til omotorskytta. Her kommer første mann, Endre, eller det vil si andre mann da. Men ja, hvordan har turen vært så langt? Den har vært så treff, eller? Ja, vi har hatt alt i dag. Opplevelse av livet. Ikke sant. Så å si. Ja. For hvis jeg kommer høy, da hadde jeg bedre oppe på Dovrefjell.
Nei, ikke noen andre som han hører seg. Kan jeg skjønne det? Ja, kan jeg skjønne det. Der kommer det to hånstere, vet du. Sigans. Ja. Jeg hører da at Brage sier at Caroline må revurdere forholdet til sin egen kropp. Ja. Det var da veldig kritisk og aggressivt. Ja, ikke sant? Hun trodde hun var for feit til å gå på den isen her. Men slik var det altså ikke. Nei. Nei. Brage har da funnet vinnerteknikken. Og han er så flink at han greier det baklengs. Da er vi kommet oss til Hutz. Ja, Hutz sier du. Hutz tenker du om dette. Tenker jeg bra, vi. Og vi har da tatt oss inn i steinbua på motorskita, for den var litt mindre og litt koseligere og litt lettere å få varm. Så nå er vi på fyr i PC-en. Vi har spadd ut masse snø som lå rett med vinduet her. Ja. En del snø på puta, litt i sofaen og litt overalt. Ja. Ja, så hun skal få stå på sofaen. En sær fordel dobbeltseng med det sexy bystet her da. Da var det et litt rart problem da, med at i gangen her så var det en del snø og kaldt. Og hva annet skal vi da gjøre enn å utnytte det da og ta oss et forfriskende bad? Åh, deilig. Du ligger i fosterstilling. Du må rulle. Du må rulle. Der ja. Ja. Og så står det jegerflaske der klart. Det er bare sånn at du får varmen igjen. Da har Kong Brage laget ekstremt digg mat til oss. Så må vi teste hvordan det smaker. Hvordan var det? Den var veldig godt. Jeg tror det beste jeg spiste. Nydelig. Oi. Nå har vi fortreffelig kveldskos. Åh, nå får vi fortreffelig kveldskos. Det kommer på. Vi har det bra. Her er rolig inne. Au. Det er ikke så mørkt, er det? Au, au, Karoline. Nå står vi her. I hytta. Jeg har akkurat innsett at jeg glemte mat og sånn med grøt. Jeg må gå sulten hele dagen. Ja. Ja. Sånn er det. Ellers så har vi det greit. Men det er jo sannsynlig ikke det samme da. Der sola akkurat stått opp, og vi skal ut på tur. Da er målet for dagen Dindalshytta, som er 2,5 mil i den retningen. Kanskje. Så satser vi på at vi greier det. Sola skiner og ungene griner. Kjæringa og bramma sier hun synes det ikke hun lenger er fine. Ungene er stendere pisser på altana. Naboen i klana, der sier ditt han er en dårlig vana. Vi har tatt en liten teknisk pause, ikke sant, Henri? Jau! Jau, for vi snakket litt om det at det ble mye sånn småpauser, og at det var ekstremt ineffektivt. Så i dag skal vi prøve noe nytt. Ja. Der har vi da to isfiskere borti. Så vi er veldig spent på om vi har fått noe fisk eller ikke, så det skal vi gå og spørre dem om. Håper det blir en hyggelig prat.
Da har vi gått over hele det vattnet der og kommet oss fram til isfiskerne. Får dere noe fisk? Hei, hei. God dag. Trivelig å hilse på deg. Og du da. Ja. Ja. Da har vi fått sett vårt andre ville dovredyr. Som akkurat forsvant, så vi får ikke filme helt. Men vi har sett reinsdyr. Ja. Her da går det ferske renspor. Så da ble det middag i dag også. Da begynner vi snart å komme halvveis på tur, om ikke veldig lenge. Det stemmer. Ja. Yeah. Det er så slik å få kaffe. Og vi har galt tatt deg ned for en kvil i solen. Og snøhetta er fortsatt stor. Ja. Da har vi akkurat lagt merke til at Karoline har fått masse fregner på turen. Hun har til og med fått en liten bart av fregner. Kan jeg få se meg sånn? Nei. Jo. Det blir artigere hvis vi venter til vi kommer ned. Nei. Der så du veldig masse av deg selv. Kanskje man snur kamera? Jeg tror ikke det. Nei, jeg tror ikke du ser det så godt på kamera heller. Nei. Bare vent til. Så, Karoline får vente i spenning på å se sine nye fregner. Oppa sta, Karoline. Nydelig Danmark-stil her, Fjellet Åsen. Han neiler den da, som de sier. Sær og mat og alle greier og... Brage er i ledelsen. Dette blir et godt løp for Brage, tenker jeg. Og her kommer Rennby, og han passerer Brage så vidt. Nei, han stopper akkurat på samme linje som Brage. Dette her er så spennende. Hvem vil vinne? Ikke Karoline i hvert fall. Aha. That's my shit. All the girls are happy. Nei. Adjø. Da knyter jeg Åsmund skoene mi. Mens vi holder på å traversere oss. Nedover mot Dindalshytta. Alt går veldig greit når man er en slave. Røna! Veldig rart sånn borti her som glittrer sånn av lys, og vi tror kanskje det er noen stjerner som har dotter ned eller noe sånt, eller noen som har en veldig stor peis. Tenker vi finner tall når vi kommer lenger ned. Ja, da har vi rotet oss ned i Dindalen snart. Vi ser sivilisasjon på første gang på to hele døgn. Dette er et stort øyeblikk. Nå er vi kommet Brage i full driv. Slalom, baby! Yeah, yeah! Han har lært seg hvordan man ser på fjellski, og det er kult. Det er kult. Han har brukt to dager på det. De der har brukt fire måneder snart. Og enda ikke helt skjønt. Vi får se nå. De der har brukt...
4 måneder snart. Og enda ikke helt skjønt. Vi får se nå. Vi er da frem på din nyhetshytta, sliten og veldig fornøyd med en vakker tur. Den skal bli veldig godt med mat og hvile. Kost og logi. Og månen er på himmelen. Da koser vi oss veldig med peis, kos. Og god vegetarisk middag. Og på Dingdalsetta da, så er det en særdeles pen utedom med et overraskende gresk preg. Ja, det går litt eksempisk også. Damme hadde gått i liv og natt, du spør du meg om regnet og om sola, og svaren som jeg gir deg, eit ja meg. Og sola som gikk ned i kveld, hun skal skinn for deg, min kjære år. Fuglen som er fri, dem skal vi svei, og jeg skal bli. Mitt kjøys og mitt kjøvarme. Ja, da har vi videre på din dals ut da. Det er strålende vær, som alltid når vi er på tur. I dag skal vi til Gammelsætra. En tøff 14 kilometer lang tur, ifølge DNT. Så det er vi ekstremt spent på. Men har klokketro på at det her skal gå bra i dag også. Nå går du liksom 40 centimeter inn på siden min. Hei, vi er på! Nå sitter vi her! Vi har funnet oss... Hæ? I sol i dag også! Vi har gått en tredjedel allerede. Over det. Funnet oss et tre. Et lite bål. Spiser de siste turkakene. Og skal bare tusle bort til Gammelsætra. Vi gjør det sykt chill, for jeg skal komme veldig tidlig i år. Du tror jeg det er litt brent, André. Nei. Jo, se på det der da. Det er lyg, men ikke så blyg. På kveldene, hvem var det som bygde den her bygda? Arbeidslaget Hass! Johannes Johansen. Johannes Johansen, Johannes Johansen, arbeidslaget hast, Johannes Johansen, Johannes Johansen. Kjempefalt. Men det er fordi jeg synger andre stemmen, og du begynner på første stemmen. Og så tar du meg igjen, og så prøver jeg å gå ned igjen, og så tar du meg igjen ned igjen. Umulig, ass. Du er flink, da. Takk. Ja, dere er flinke. Sier du å filme. Da har vi feilberegnet litt, og tullet oss opp i en ganske bratt side. Men vi er veldig optimistiske da. Ja.
Ta skal vi få til. Freestyler. Rock the microphone. Straight from the top of my dome. Arrivert gammelsetra. Yeah. Noen er litt slitere enn andre. Men stemningen er likevel på topp. Fy søren, ass. Det er sykt fint her. Første tur unnagjort, mens lyset fortsatt dette stedet. Ja. Vi ser fremdeles lyset. Halleluja. Noen mer enn andre. Wow. Ja. Det får være bare det snakker seg til meg. Dårlig, har du ikke det? Ja, men da har vi vært litt stresset her, en liten beite. Fordi Endre har vært på tokt, har letet etter dekning. Og han fant det også. Men grunnen til at han letet var fordi at han skulle ringe Ingebrigt Volland, og han svarte ikke. Så, ja, en litt kjent situasjon. Så vi har satt her og stresset oss opp litt, spist opp maten vår og planlagt hva vi skulle gjøre. Vi skulle gå på tenn bål, oppå en sånn ås, og så... Skulle vi ut og blinke med lykta hvis vi fann Endre. Så, ja, vi var... Lettet når han kom inn døren i det vi var på vei ut. Ja, vi var på vei ut, kledd på oss og alt. Mm. Så, takk for at du kom, Endre. Takk for mat. Så bra. Nå er du veldig i veien, Karoline. Nå skal jeg mate oss, men... Gøy! Da har Åsmund tapt i oddsen om å søve med... Brynje, genser, sokka, og et spesielt hodeplagg som vi velger å ikke si navnet på for å skåne sensitive Karoline. I dag kan dere det. Nå synes jeg vi kan si det. Skal vi ta det på tre alle sammen? Ja, ok. Kan ikke jeg si det da, så mye Nei. På dialekt? Ja, men vi ser på dialekt alle sammen. Okay. En, to, tre. Bjørnfekke! Det er jo akkurat som... Fikk du med hva det var for noe? Nei, jeg skjønner ikke dialekten. Bjørnfett. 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 Bjørnefett. Nei. Ja, det er det det betyr. Det er ikke tidig. Det er veldig artig. Ikke tidig, boys. Ikke tidig. Har du enda ikke skjønt? Nei! Jeg har ikke det. Nei! Men Endre sa det på en dialekt, eller man kanskje skjønner litt bedre da. Du kan si det. Nei. Ok. Bjørnfette. Du er alt for pur og ung til sinns. Du er så pur. I alle dager. Jeg vet ikke om jeg vil vite det likevel. Karoline er en engel uten snuskete tanker. Ja. Ja, ok, det vil jeg helst være foruten. Da går det fint. Ja, ok, fint. Men det er ikke så ille engang. Ja, men da, fortell meg. Men vi har noen greier. Bjørnefitte. Hallo. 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 Alle dager. Nei. Akkalt. Nei, det går helt fint. Fisch og æsj. Det går helt bra. Veldig morsomt da, ikke sant? Men hvor mange boksere har du med da, Karoline? Siden du er så oppsiktsverkende at jeg har med meg. To stykker. Tre. Jeg har med en for hver dag. Hæ? Det tar ikke så veldig stor plass. En ekstra trus eller et. Nei, men det er bare ikke sånn gidder å skifte, eller? Ja, det er akkurat det ikke. Jeg gidder ikke film til rusebratt. God morgen! Åh!
på Gammelsetra, og skal ha den siste korte etappen ned til Gjenstad. Gjenstad, vet du. Riktig. Veldig bra, veldig bra. Der vi forhåpentligvis blir hentet av en Ingebrigt Vollan. Så for å kompensere for dårlig nedkjøring fra Snøta, da, så prøver vi bare å legge inn de smude telemarksvingene på veien ned her. Ja, da har vi fått mobildekning igjen. Men situasjonen med en Vollan, Mr. Vollan, er fortsatt uavklart, ikke sant? Ja. Satser på den, står det. Vi er på rett vei. Og det er deilig, koselig snø i lufta. Og deilig nedoverkjøring hele veien. Så nå kjører den. Nå kjører den. Oi, oi, oi. Åsmund kjører skogen han, ja. Tøffing. Og Caroline tar veien. Åsmund gikk i bakken! Vi er ned til sivilisasjonen igjen, og begge to er rett på telefonen. De har hatt syke abstinenser, og nå får de endelig utslipp for trangen som har bodd i dem i 4 dager. Litt trist. Bussen! Redningen da! Ingebrigt Vollan. Det er veldig flott. Det har vi ventet på. Så nå skal vi hjem! Da er vi tilbake der ringen slutter. Der vi startet. Veis ende. Nå har Ingebrigt Vollan kjørt oss... Kjørt oss opp hit da. Litt vemodig, men flott tur gjennomført. Stå i ro, da bøyer meg ned og sparker til. Rett i et knede, helvete smed. Så kom du slang og melke kopp og tromme rundt min arme kropp. Her ser bare sus og åpne vårt hus på Oslens sykehus. Kjære industri, kom og gjør meg fri. Fra all bekymmer, kurslig for fjøls. Na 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 kurs. Da er vi da på Oppdal, og har kjøpt oss det siste måltid. Ja. Oi, så bra. Dette er Jesu legen. Mm. Mm. Og vi er også da på placebofylla da, med Munkholm. Gleder meg til å kjøre hjem. Gøy! Livet smiler selv om hun er fra fjellet. Ja, da er vi ved scenen og har tatt med Caroline og Brage til Oppdal. Og vi er da... De skal på togene og bussene sine hjem vekk fra... vakre fjellheimen. Og det er bare en ting som gjenstår etter en sånn fortreffelig tur. Men pass på at vi får med ta. Hva sier vi da, dere? Takk for en hyggelig tur, alle sammen! Ja!
Lille skalla seg. Her ser vi da en moskus, og da må vi spørre guiden da om det er noen spesielle historier bak den moskusen. Ja, det er det, og for denne moskusen, den ble drept av Endre Aasen i 2015, tror jeg det var, da han gikk i Dovrefjell, og den kom løpende mot han i vill fart. Og denne moskusens bane da slengte seg opp på ryggen via hornet, sånn. Ro fram samekniven og stakk den ned i her sånn da. Og så tok han tak i hvert horn og bare dro skallen fra hverandre. Og så moskusen ned i bakken og slik endte den soga da. Og så kom han jo ned her da med hele moskusen halen etter seg. Og vi sydde den sammen og her står han. Med kalv. Med kalv, ja. Ja. Vi plukket ut den fra magen. Den var gravid altså. Ja, den var det. Dusja fra Orderura med djupe høla, der sanne alt så var vår sjung verdt. Men en gang venter at landet tek med vår kveldsalme så varmt i favn, og blir rimløs og enn å reke langs Nordmørs vega og finne ham. Siste liksom.